Hei og godt tilbake til Kortek. Dagens skoleprodukt har vunnet i klassekatalogen, nemlig OBH Nordica svær bordgrill. Quick Grill Prestige er en såkalt kontaktgrill som kan gjøre tre forskjellige ting. Nemlig å grille toaster, åpen grill eller en opptiningsfunksjon for å for eksempel varme opp burgerbrød. Nok prat! La oss få den ut av boksen og se hva vi har dealet med. Det første vi ser er manualen. Her har vi selve grillen og en liten sånn grillspade. Her har vi den i alt sin prakt. Rett ut av boksen så kjenner du at dette her ikke er et leketøy. Masse stål og høykvalitet materiale. Her har den også to knapper for å ta av grillplattene, sånn at du kan vaske dem enkelt. Her kan du grille sånn som du ville grille i toastjern. Eller hvis du vil ha en større grill, så kan du dra ut denne spaken og få en full grillflate. Med andre ord, bare med et lite grep så kan du gå fra en liten snack til en full middag. I front av grillen har vi en 60 minutter timer og innstilling for varme. Jeg vet ikke med dere, men jeg er fristet på noen burgere. La oss fyre opp jernet og se om den duger. Da er vi klare for å steke noen burgere. Først så setter vi på timeren, og så setter vi varmegradene på 4. Da er plata klar. La oss slenge på noen burgere. Noe annet som er smart med denne her, er at platen er laget av teflon. Da setter maten seg ikke fast når du lager mat. Som dere hører, her er det veldig bra temperatur, så her kan du steke hva du enn vil. For eksempel biffer. På tide med å få på noe ost. Da skrur jeg varmen, og så lar jeg osten smelte på ettervarmen. Når det gjelder å grille brødene, så er det anbefalt at du bruker toastfunksjonen, men du kan også grille brødene på åpen flate. Nå ligger de og koser seg, og nå er det ikke lenge før burgerne er ferdige. Da er burgeren klar. La oss smake. Den var supergod, kjempebra stekt og helt perfekt. Kult med burger, men hadde det ikke vært litt kult å se om den klarer å steke en Grandis? Jeg tror ikke den er helt lagd for det, og det er ikke plass til en hel pizza, men vi kjører en slice. Noe som er smart å gjøre, på denne lokkfunksjonen her så har den nummeret opp til 5. Vi prøver å sette den på nummer 3, sånn at den ikke skviser pizzaen helt. Er vel ikke helt lagd for Grandis, men dette er et Kornetek-eksperiment. Nå kan jeg lukte den typiske Grandiosa-lukten. La oss sjekke. La oss oppsummere. Quick Grill, Prestige. Først det negative. For vanlige folk som har komfyr, er dette ikke et så nødvendig produkt. Men hvis du er student og ikke har komfyr, er dette et perfekt og allsidig produkt for den prisen. Så det positive. Denne er bygget i veldig bra materiale. Denne ser jeg ikke for meg at kommer til å bli ødelagt veldig fort. Den er enkel å bruke, kan vaskes superlett, og den har en smart timer slik at du får kontroll på ting. Alt i alt er dette et produkt som ikke kommer til å forandre min verden, men for de som ikke har komfyr, så kan den gjøre det. Jeg kommer frem til denne 7 av 10. Det var det vi hadde her for i dag på Kortek. Før med neste uke da skal vi garantert teste et nytt kult produkt, men ikke glem kjærtekere, kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Ses. Men vent! Jeg kom på om 2 uker er det et spillexpo. Jeg håper jeg møter noen av dere der. Det var alt.